Come on, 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 come on
Ja,
Thank you.
Nei! Thank you.
Thank you.
Wow.
Oi,
Oh, my God.
Han ligger
Ligger opp!
Evet.
Jeg har fått det samme nå, men ikke lik. Jeg har hatt det helt på, altså det er helt på grensen til brudd. Så, men jeg gikk jo, du har gips på, sånn. Ja. Jeg gikk jo med det for 2 år siden. Ja. Er det 8 uker da? Ja. Samme med meg. Det er noe drit. Jeg mener at de sa at det var en sånn regel at den tiden du går med gips, det er den tiden det går før. Det er noenlunde fint igjen etterpå. Altså at det går 8 uker til. Ja. Det går litt tid før du tør å bruke det, og så går det litt tid for å bygge muskler opp igjen. Og så blir det å begynne rolig med fotball igjen. Og men han jeg var og snakket i hvert fall om at det var en sånn type regel da. At her er det bare til å bli bedre på andre ting. Styrke og går du bort på stamina? Jeg går på treningssenteret i Jan. Der jeg bor. Ja. Jeg skjønner hvordan du har det. Hvor lenge er det gått nå da? Nå har jeg vel gått 4 uker. Ja. For nå har vi begynnelsen av 22. Ja. Jeg føler den tiden uten, altså når du har fått av gipsen, du føler at den tiden går fortere.
Buss og, ja. Det har jo vært rimelig drit nå. Får du taxi av skolen? Nei, de fleste der du har bil, så sitter på. Ja, ok. Ja. Nei, jeg fikk heldigvis taxi. Det var greit. Kom igjen!
Thank you.
du med deg hva som skjedde med Sars? Nei, det ble ikke du to ganger. Åh, Hey,
Ta av det her da. Her.